Velkommen til familien L! Det er kjempefint vær i dag. Jeg tror jeg vil si at høst er min favorittårstid. Oi! Ja, alle tingene som må pakkes inn for stormen og ta det, og innekosen man får, og alle fargene ute i naturen. Eple og... Veldig fint. Vi er så heldige som har omtrent all familie vår boende i Bergen. Mm. Det vil si, pappa bor i Sør-Afrika, og din søster bor i Sogndal. Ja. Men utenom det, så bor altså mamma, dine foreldre, og alle mine søsken. Og min bror. Din bror og familien. Ja. Alle bor her i byen, som er fantastisk for oss, fantastisk for barna. Vi har brukt mye tid hjemme hos våre foreldre. Det har vært viktig for oss. At barna skal få kjenne seg trygge og hjemme der, så vi har med alle anledninger ledige vi har, så drar vi som regel ut til en av foreldrene våre, for det synes vi er veldig stas. Veldig deilig å være der, slappe av og bli litt bortskjemt og få litt hjelp og sånn. Og så synes ungen også det er kjempekjekt å være sammen med sine besteforeldre. Plantasjen er faktisk vårt lokale postkontor. Det er litt rart. Plantebutikken er posten. Dette er ikke et butikk. Nei, ikke sju, ja. Vi skal hente Monopol. Liker du Monopol? Ja. Sju, ja. Ikke. Legg den fra deg. Vi skal hente et spill. Her borte, så du kan sette den fra deg. Forsiktig! Det kommer en bil der. Ti eller åtte. Ti eller åtte, så kommer mamma på. Hvis mamma får mer enn det, så er hun jo heldig. Da kommer hun forbi. Hvis du får mindre, så kan hun fortsatt ha en sjanse. Ok. 10 eller 8, må du håpe på. Det er mindre. 5. Ja, du har fortsatt en sjanse. Men jeg står fortsatt i fengsel. Du står i fengsel, så du er heldig med det. En stund. En stund. Ok. Hva er det vi har nå da? 1, 2, 3 eller 5? 3 eller 5. 3 eller 5. 5! For den verste! Hva er det for noe da? Det er 2000. Ja, det ser jo fint. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fremdeles 100 på igjen. Dette var faktisk... Dette var sjansen din opp. Og det slo inn. Så nå blir det spennende å se. Nå er sjansen gått opp til 50-50. Nei, det vil ikke jeg si. Vi snakkes!